Skal vi prøve å se om vi kan få til sånn et cowboyhyl her inne? Sånn at det rister i hele salen. Hvis jeg teller til tre, så er dere med. Så lager vi et fantastisk cowboyhyl i dag. Er dere med på det? Ja! Ja! En, to, tre! Ja! Ah, fantastisk! Wow! Det er det kuleste cowboyhylet jeg har hørt i hele mitt liv. Og det er jo mange fine cowboyer. Så kokosnøtter og bananer. Der bor mange fornemme og fine babianer. Øya, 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 øya. Der bor mange fornemme og fine babianer. Ja! Og da kan vi begynne med ett og ett instrument, så får det høre hvor fint det har vært når alle blir med etter hvert. Og da kan vi begynne med Lars-Erik på banjo. Vær så god, Lars. Da blir det sånn. Så får vi med gaute og mandolinen. Ja, da blir det sånn. Og så til slutt feler. Da er det bluegrass faktisk. Foggy Mountain Breaks Down. Du spiste opp den kaken som Morten Skogmus hadde bakt til bestemoren sin. Og nå får vi høre hva Morten Skogmus hadde å si til det. Vær så god! Du er klatremus. Ja, Morten Skogmus. Du, jeg lurer på en ting med deg, jeg. En hest i sekund, at du knekker bra, at du knekker bare bjørn og bare tomt og skille. Han blir så pøst og mett i mange dager, hvis vi hele dagen også vet i bena, at han ikke kan få stille. Som vil ha bare kjøtt og spiser sine venn. Selv om vi ser veldig skummelt ut nå. Men! Nå kan dere reise dere opp en gang til. Sebastian.